Vi skal altså nå snakke om fruen fra havet, det greit? Men du en fru fra havet. Du fra Tjøme, det greit? Jo, jo, jo. Det helt sant. Jeg fra Tjøme. Og da vi skulle sette opp fruen fra havet nede på Nationaltheatret i min trojka-tid, og alle lurte på hvem som skulle spille fruen, jeg var jo helt sikker på at det måtte være med. Jeg vannmann, jeg fra Tjøme, jeg var i den beste alderen, jeg var helt klar. Men var det noen som tenkte på det? Nei. De lette med lys og lykte landet rundt, og jeg satt der bare og verket. Det omsider slapp, så sa jeg, du, jeg skal sikkert klare å ta det på meg, i tillegg til å være i trojkan. Så Ole Jørgen og Sverre med seg, klasket seg på lårene. Hadde du tenkt at du skulle spille fruen fra havet? Der fikk jeg virkelig den. Her har vi fått et fantastisk ensemble. Det altså Marianne Nilsen, som utlånt velvilligst fra den nasjonale scenen i Bergen. Kjent TV-ansikt. Stor diva i Bergen som skal spille fruen. Det kommer vi tilbake til etter hvert. Men Anne Karen Hytten, som har 6 Ibsen-forestillinger på sin CV. Kom inn her, så kan du fortelle oss litt. Grann. Ja, bare opp. Hei, Anne Karen. Hei, Ellen. Anne Karen fikk Hedda-pris for sin villan for i fjor, forfjor. Forfjor var det kanskje? Ja, 2008. 2008. Du satte opp dukkehjemmet her hos oss, som vi var utrolig lykkelige for, og publikum strømmet til. Og nå det da villan. Nei, villan det ikke. Det fruen fra havet. Vi skal se et utdrag først, så vi har noe å snakke om. Ja. Kan du fortelle om utdrag 1? Først må jeg bare si at vi midt i prøvene. Sånn at vi litt lengre. Vi bruker ikke manus, men vi et stykke fra premiere, så det vi bare har sagt. Og vi ikke kostymer, og vi ikke lys. Men vi vil gjerne vise et litt utdrag til det likevel. Vi som dere ser, innerst i en fjordtarm, opp på et utsiktspunkt. Og der møter vi doktor Wangels 2 døtre. Der kan begynne å gå på plass, dere skuespillere som skal inn. Vi møter doktor Wangels 2 døtre og en ung kunstner som skyllet i land på det lille stedet. Og vi viser en liten bit. Og Milja Salovara, vår vidunderlige scenograf, hun har da lavet dette scenebildet. Topp. Som enda ikke helt ferdig. Ok, vær så god, Stig Gunnar. Men Hilda! Hvorfor skulle vi løpe fra Hans? Jeg kan ikke fordra å gå så sent. Se på han da. Se hvordan han kryper oppover. Du vet jo hvor dårlig han. Tror du det farlig? Ja, det tror jeg. Han blir ikke gammel, sa pappa. Sa han det? Det akkurat det jeg har tenkt. Du skal ikke snakke om det, Hilde. Nei da. Hans. Synes du ikke man kan se på om at han heter Hans? Oppfør deg ordentlig. Beklager at jeg ikke kunne gå så fort. Har du med deg paraply? Ja, den Elida synes at jeg kunne bruke den som stokk. Er de der nede ennå? Er pappa de andre? Ja, faren deres gikk en tur inn på kaféen, og de andre sitter utenfor og hører på musikk, men de skulle komme opp etterpå. Du nok veldig sliten nå. Ja, jeg ble visst det. Jeg tror nesten jeg må sette meg litt. Men du vet at det skal være dans der nede etterpå? Ja, jeg hørte snakk om det. Du liker vel å danse? Hilda, la nå Hans få puste ut. Ja, hvis jeg bare kunne, så. Har du ikke lært det? Nei, ikke det heller, men det ikke derfor det på grunn av brystet. Ja, på grunn av det knekke som du sier at du har? Ja. Er du veldig lei deg på grunn av det? Nei, jeg kan ikke si det heller. Jeg tror det derfor alle så snille med meg. Ja, så du ikke noe farlig heller? Nei, ikke det helt tatt. Det skjønte jeg på faren deres også. Og så går det jo over når du skal ut og reise. Ja, da går det over. Se her. Denne kan du ha i knappehullet ditt. Oi. Takk, Bolette. Åh, nå kommer de. Nei, nå går de feil. Ja, men jeg kan løpe ned til svingen og rope til dem, ja. Nei, da må du rope høyt. Nei, men du ikke gjør det. Du blir bare så sliten igjen. Nedover går det så greit. Ja. Nedover, ja. Se på han da. Nå hopper han også. Han tenker jo ikke over at han skal opp igjen. Stakkars menneske. Du? Hvis han spridde til deg, ville du tatt ham da? Det får vi vite.
Vi skal ha et lite utdrag til, hvor vi treffer Elida og Vangel. Og det er, da møter vi det mens altså Elida venter på den fremmede, som har kommet for å hente henne med seg. Vær så god, Lasse og Marianne. Hvor mye er klokken? Litt over 11. 11:30 i natt kom jo båten. Bare det var overstått. Elida, det er en ting jeg ønsker å spørre deg om. Hva da? I foregårs sa du så ofte at du hadde sett ham lys levende for deg. Ja. Jeg har det. Ja, hvordan så du ham da? Hvordan jeg så ham? Ja, hvordan syns du han så ut når du trodde du så ham? Men du vet jo selv hvordan han ser ut nå. Ja, ja, men så han sånn ut når du forestilte deg ham også? Ja. Ja, det gjorde han. Akkurat sånn som du så han i går kveld? Ja, akkurat sånn. Ja, men hvorfor kjente du ham ikke igjen med en gang da? Gjorde jeg ikke det? Nei, det sa du selv. Ja. Ja, jeg tror du har rett. Er ikke det merkelig, Vangel? Men det var bare på øynene, sa du. Ja. Ja! Øynene. Ja, men på utsikten så sa at han alltid viste deg for deg nøyaktig slik han så ut da dere skiltes for 10 år siden. Sa jeg det? Ja. Så har han vel sett ut omtrent som nå? Nei, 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 du beskrev han helt annerledes i forgårs kveld på vei hjem. Og da hadde han ikke den der nålen med perli som du snakket om. Nei. Nei, det hadde han ikke. Kanskje du rett og slett ikke kan huske hvordan han så etter ut på Brattammer? Nei. Nei. Ikke så tydelig. Nei, i dag kan jeg ikke det. Det er merkelig. Nei, det er ikke så merkelig. Det har kommet et nytt virkelighetsbilde for deg, og det skygger for det gamle. Tror du det, Vangel? Ja, ja. Og det skygger for vrangforestillingene dine også. Så derfor er det godt at virkeligheten kom. Godt? Ja. Det kan bety bedring for deg. Vangel. Vangel, jeg må si deg hva jeg tenker på. Ja. Ja. Gjør det. Det var egentlig en stor ulykke. For oss begge. At det ble oss to. Hva er det du sier? Ja, det var det. Det kunne ikke bli annet enn ulykke. Ikke etter den måten vi to kom sammen på. Bare i vei med måten vi to kom sammen på? Det nytter ikke at vi går her og lyver for oss selv. Lyver vi? Ja, vi lyver. Eller vi skjuler sannheten i hvert fall. For sannheten er at du kom ut dit og kjøpte meg. Kjøpte? Jeg var ikke bedre enn deg. Jeg slo til og solgte meg. Har du virkelig hjerte til å kalle det det? Det er ikke noe annet ord for det. Du orket ikke lenger tomheten i huset ditt. Du så deg om etter en ny kone. Ja, til en ny mor for jentene. Ja. Men du visste jo ikke om jeg dugte til det. Du hadde jo bare sett meg. Du bare snakket med meg så vidt, og så fikk du lyst på meg. Ja, kall det hva du vil. Og jeg på min side, jeg var hjelpeløs og rådløs. Helt alene. Så da du tilbød deg å forsørge meg, så slo jeg til. Forsørge? Ja. Jeg spurte deg om du kunne være villig til å dele med meg og barna det lille jeg kan kalle mitt. Ja, du gjorde det. Men jeg skulle ikke tatt imot. Aldri. Aldri solgt meg selv.
Har de 5-6 årene vi har levd sammen vært helt uten verdi for deg? Jeg har det så godt som noen mennesker kan ha det. Men jeg kom ikke frivillig. Ikke frivillig, ja. Nei. Ja, jeg husker det ordet fra i går. Det ordet ligger alt. Jeg ser det nå. Hva sier du? At det livet vi to lever med hverandre ikke er noe ekteskap. Nei, det kan du rette i. Det livet vi nå lever er ikke noe ekteskap. Ikke før heller. Det første kunne ha blitt det kunne ha blitt et helt ekteskap. Ja, hvilket første? Mitt. Med han. Jeg skjønner ikke. Og det kommer han til å skjønne mer av. Lasse, vi skal ha en liten scenekantprat, og da vil jeg be de andre skuespillerne å komme opp, også Ingvild Holte Bygdenes, som dere så i stad, det er der, og så er det Ine Marie Willmann og Audun Sandem. Vi har jo to blad Sandem med oss denne høsten, det skal vi også komme tilbake til. Og Ingolf Karinen fra vårt eget ensemble. Du står der, og jeg kan stå her, kanskje. Jeg tenkte bare å få høre litt skuespillerefleksjon rundt dette stoffet. Du var jo innom dette med å skyte seg, altså dette seminariet vi skal ha i kveld, hvor vi sier at Nora går, Hedda skyter seg, Rebecca West hopper i fossen, og... Ja. Rebecca West. Det var et utested. Men det er egentlig en Ibsen-rolle. Det er egentlig en veldig flott... Fra hvilket stykke, da? Det er fra Rosmersholm. I rest my case. Jeg har jo en veldig festlig historie. Wenche Foss, hun spilte da, hva heter hun, Madame Helseth eller noe sånt. Hun som er husholderske der i Rosmersholm, hvor Rebecca West er. Og hun, hele stykket sluttet med at Wenche sto og så de to hoppe i fossen. Hun sto, fylte hele scenen med hele skjønne seg. Og så gikk lyset. Og så sa jeg til Wenche, fy søren, du fyller det øyeblikket så innmari bra. Det rusler for meg da, skjønner du. Det var Wenche det. Nei, altså, men Elida, dette stykket handler jo da om en enkemann. Kona er død, døtrene lever, i mors minne lever veldig godt, det kommer ny mamma inn, som skal leve med stedøtre. Dere har mistet et barn, du har en tidligere kjærlighet, en fremmede, han sitter, Are Røsand, der han spiller jo, altså jeg mener det er Ibsens vanskeligste rolle. Kan du være enig i det, Are? Ja. Det er altså drømmen. Om den mannen som du ikke fikk. Elida, var det ikke sånn? Ja. Ja. Hvorfor blir Elida? Nei, si det. Jeg har ikke lyst til å røpe det her. Jeg tror at folk skal få lov til å se det. Og tenke selv. Ja, men det er... Ut fra hva de ser. Så skuespillere er ikke alltid like glad å fortelle om hva de egentlig går og spekulerer på i prøveperioden? Nei. Men Lasse, altså Vangel, han har jeg sett som sånn litt rødneset, forfyllet lokal distriktslege. Hvem er Vangel i dine øyne? Nei, han er vel en rødneset forfyllet distriktslege. Nei, han er vel egentlig sånn en ganske moderne mann. Han prøver å finne ut av sin kone. Det er ikke alltid så greit. Nei. Nei. Så, nei, han er jo en mann som har kommet inn i et ekteskap, eller han har giftet seg til hans andre ekteskap da, med Elida Wangel. Hun sier at han har kjøpt den der ute på, i havgapet. Ja, det er kanskje ikke hans måte å se det på, men i hvert fall så har han inngått et nytt ekteskap, og han har tatt mye for gitt, og nå... blir plutselig konfrontert med dem og gjør en del erkjennelse med seg selv da. Og ekteskap, men det er ikke sånn som ekteskap veldig ellers. Veldig mange menn som ikke er så veldig glad i å snakke. Sa jeg for mye nå? Nei, du var veldig, veldig flink, veldig bra, men Anne-Karen, det handler litt om samtalen. Jeg tror det.
Jeg tror det er noe av greia, at det er et stykke om hvilke muligheter som kan ligge i en helt alminnelig samtale. Bare det å snakke sammen. Jeg tror det er noe av greia. For de går en lang vei begge to, både Vangel og Elida. Mm. For å komme frem til at Elida faktisk blir. Mm. Det er ikke bare Elidas vandring det, det er også Vangels erkjennelse, tenker jeg. Vi har jo tre ganske nyutdannede unge skuespillere her. Ine, Yngvild og Audun. Dere representerer jo en ny generasjon, og jeg har liksom satt min ære. Jeg får alltid de beste nye skuddene til Riksteatret. Var jo så stolt i Amanda der nede med, på Sverre og Anders, ikke sant, som har vært på Riksteatret begge to og er en av oss. Nå har vi dere. Hvordan er deres forhold til Ibsen? Kan dere... Det er jo mye opprør i norsk teater for tiden, men hva dere finner når dere jobber med Ibsen? Ja. Du har jo nettopp spilt Hedda Gabler i Troms. Nei, i Nordland. Nordland. Ja. Hun skyter seg, ikke sant? Ja da, hun skyter seg. Ja, det, det visste du var riktig. Ja. Helt riktig. Nei, man oppdager jo Ibsen på samme måte som kanskje alle andre har oppdaget han før. Man tror at det ikke er noe særlig. Og så leser man hans igjen og igjen og igjen. Og så plutselig så bare... Så det er liksom... Det er egentlig min opplevelse av det, at det er gøy, rett og slett. Jeg blir alltid overrasket over egentlig hvor humoristisk det er. Det ser jo ut som dere har det gøy sammen, Audun. Mm. Svakpustet. Jeg husker første gang jeg så den rollen var med Stellan Skarsgård på Dramaten. Mm. Denne lungesvake, følsomme kunstneren. Sånn det er kanskje du som er neste. Ja. Ja, nei, det er en skikkelig utfordrende rolle. Den er denne døende som har et sånn brennende håp om liv. Ja. Som er veldig fint, men det er man må gjennom mange veiver for å komme fram til det, tror jeg. Så det er der jeg er nå. Ine, du ser ut som du driver litt sånn mobbing av, er det? Ja. Det er kjærlig flørt i noe, altså. Åja. Jo, jeg ante vel det i underteksten der. Ingolf, du skal jo hjelpe oss. Vi skal ha noe vi kaller attåt-opplevelser. Hva heter det for noe? Noe i tillegg som vi serverer publikum ute på veien. Hva er det heter for noe, Mette? Opplev mer. Hva? Opplev mer. Opplev mer, programmet vårt. Det glemte jeg. Og Ingolf, han er en sånn skikkelig... Du spiller jo Ballested. Ballested, ja. Han er sånn litt comic relief. Han er den eneste som ikke har noe med storyen å gjøre. Han bare fyker rundt der som en sånn liten planet rundt. Og han oppveier da... Altså, tingen med Ibsen er at det finnes ikke en overflødig replikk, ikke ett overflødig ord. Og da lurer man på, hva har denne Ballested å gjøre? Så begynner jeg jo... Hva har denne Ballested å gjøre i stykket, hvis han ikke har noe med stykkets handling å gjøre? Men han er da som en motvekt til alle de andre. Han er nemlig den som klarer å tilpasse seg. Mens det er bra, Ingolf. Men Ballested er ikke hovedrollen, det kan vi være enige om. Nei, du, det er han ikke. Han er en typisk birolle. Han er med i begynnelsen, og så er han med i slutten, og så litt liten ting på midten. Så, men du skal lave et sånn introprogram ja, før forestillingen. Ja, og det vil jeg bare si en liten ting om. Ja. Og det er det nå. Jeg skal gjøre to ting. Det ene er at jeg skal dra ut på skoler, og så skal jeg gjøre en liten ting før forestillingen om kvelden, enkelte ganger. Men det å reise rundt på skoler, det er utrolig takknemlig når du snakker om Ibsen. For så denne gangen så har jeg tenkt å holde på i 10 minutter før jeg nevner ordet Ibsen. Og det er nemlig å snakke om de tingene som vi bruker Ibsen til i dag. Og da starter jeg med film og tv-serier, og det kan jeg holde på med i 10 minutter, og så kan jeg fortelle dem at jeg kommer hit for å fortelle om Ibsen, og det har jeg allerede gjort. Dette gleder vi oss til å sende rundt til skoler i Norge, så han er dritgod til å tenne en liten glød for Ibsen allerede i videregående skoler. Og Anne Karens oppsetninger, du har... Jeg elsker dine Ibsen-oppsetninger, fordi det er ikke påfunnteater, det er... Du går veldig i dybden. Det er Feinschmecker-teater, og det er samtidig tilgjengelig og åpner nye rom.
Du skjønte det nå at det litt mer enn Per Gynt, du kjære Trond. Og Rebecca West. Og Rebecca West er Rosmers Holm. Ja. Ja. Men da sier vi tusen takk til denne gjengen her. Og den fruen fra havet skal ha Oslo-premiere her 13. september. Turnépremiere på Os i det nyåpnede Oceana Kulturhus. Den 13. september. 19. Nei, unnskyld, jeg kan jo ikke ta på meg briller. Det står der 19. september på Os. Takk skal dere ha, alle sammen.